President, kunnskapsministeren avviklet på mandag etter 7 år med rødgrønt styre et krisemøte med landets lærerutdanningsinstitusjoner. Bakgrunnen var de svært høye strykprosenten i matematikkeksamen på enkelte lærerutdanninger denne våren. Rundt 50% stryk gir faktisk grunnlag for å si at det er en matematikkkrise i Norge. Men det er altså en varslet krise. Trenden har vært der lenge. Norsk matematikkråd har en såkalt forkunnskapstest som de har holdt på med i en årrekke. Den viser altså at andelen av studenter som besvarer den enkle prosentregningsoppgaven har falt fra 84% som skjønte den i 1984 til 40% i 2011. Dette gir altså stor grunnlag for uro. For det er sånn at matematikk er grunnleggende viktig. Det er viktig for ingeniører som skal beregne en bro og sikre at veibyggingen blir god. Det er utrolig viktig for sykepleiere som skal dosere ut medisin. Der ser vi også høye stryktall nettopp på medikamentberegning. Og det er utrolig viktig for lærere som skal sørge for at kunnskapen går videre. I fjor kom det også en offentliggjøring av en undersøkelse hvor vi skårte lavt på nyutdannede læreres matematikkunnskaper. Og sammenhengen ble satt helt klart med at det vi allerede så i grunnskolen, så vi på lærerutdanningen, vi gjør det dårligere i matematikk. Vi har fått en kjede som er negativt nedovergående i forhold til dette. Høyre har foreslått en rekke tiltak. Mer undervisningstimer i matematikk, etter- og videreutdanning av lærere, sørge for skjerpet opptak til lærerutdanningen, sterkere kompetansekrav til lærere. Alt dette har Arbeiderpartiet og regjeringen stemt ned. Mitt spørsmål til statsministeren er da, hva har han tenkt å gjøre for å bryte den onde kjeden og løfte matematikkunnskapen i Norge? Statsminister Jens Stoltenberg. President, jeg mener at matematikk er et veldig viktig fag, og det er et fag vi trenger på så veldig mange samfunnsområder, og det er et språk som gjør at en del kompliserte problemstillinger er mulig å framstille på en enkel måte. Og jeg tror at ett av problemene med matematikk er at noen simpelthen tror at enten er du ekspert på matematikk, eller så kan du ingenting. Så terskelen inn i matematikkens verden framstår som alt for høy for mange. Og derfor tror jeg det å gjøre matematikk mindre mystisk, mer tilgjengelig, helt fra grunnskolen, er et veldig viktig bidrag til å heve den alminnelige matematikkforståelsen i Norge. Og det er et fag som er altså svært viktig på veldig mange samfunnsområder. Derfor er jeg også urolig for at strykprosenten er for høy, eller alt for høy, når det gjelder lærerstudenter. Og derfor har regjeringen iverksatt en del akuttiltak, blant annet egne kartleggingsprøver for å avdekke nivået på kunnskapen i matematikk blant studenter som starter på høyere utdanning, egne intensivkurs som kan løfte studentene opp på tilfredsstillende nivå i matematikk, og eget kompetanseutviklingsprosjekt som er tilpasset lærerutdanningen. Det er altså andre, mer kortsiktige tiltak som nå iverksettes. Det mer fundamentale vi gjør, og som vil ha stor betydning over tid, det er at vi har lagt om lærerutdanningen, og at vi har innført kompetansekrav til lærere når de skal undervise i skolen i bestemte fag. Det mener jeg også styrker betydningen av matematikk, og vi ser at søkningen til lærerutdanningen øker. 50% økning i antall søkere til lærerutdanningen gjør det også lettere å stille høyere kompetansekrav til de som skal ta lærerutdanning. Så vi er opptatt av at matematikk er viktig, bekymret for at kvaliteten på mye matematikkunnskap er for lav. Vi er urolige og bekymret for det, samtidig så gleder vi oss over at vi ser framgang i norsk skole. Solberg til oppfølging. President, vi mangler altså i år ca. 16 000 ingeniører IKT-høytutdannete i Norge. Vi ser at vi må importere mye kunnskap, fordi at for få norske ungdommer over tid har lært seg og kan nok matematikk til at de velger å klare å gjennomføre den typen utdanninger. Det er en krise. Regjeringen har da gjort noen tiltak, men det er lite som tyder på at de i løpet av de neste 10-15 årene kommer til å klare å bryte den negative sirkelen vi er innom matematikk med de tiltakene som er laget. Blant annet fordi man ikke er villig til å si klart og tydelig vi skal også stille kompetansekrav til de som allerede er lærere.
De som i skolen i dag må faktisk løfte sin matematikkunnskap. Det har vi foreslått, det har regjeringen gått imot. Hadde vi gjort det, og gjort det vi gjør på løftet for etter- og videreutdanning, så kunne vi brutt denne kjeden mye raskere. For det altså ikke sånn at hvis du har svettetokter over brøk, som statsministeren selv har innrømt at han hadde på et tidspunkt, hvis du har det som lærer og står i 5. klasse, så har du faktisk et problem, men det skal altså fortsette med regjeringens tempo. Statsminister Stoltenberg. President, jeg tror jeg sa at jeg ble svett i hendene når jeg så en brøk. Og det er helt riktig. Jeg blir ikke like svett nå. Tvert imot har jeg glede av å se på brøker. Det gir meg en egen stimulans i livet. Og prosenttall og sånn. Men det var det ene. Men det andre var at det er riktig at det er mangel på ingeniører i Norge. Det skyldes jo en negativ ting og en positiv ting. Det negative er at vi utdanner for få ingeniører. Vi har økt utdanning av antall ingeniører. Det er flere som utdannes nå enn før, men det er ikke nok. Men den andre grunnen er at det går veldig godt i norsk økonomi. Så det er en veldig stor etterspørsel etter fagkompetanse. Så også her er det vel slik at verden er litt nyansert. Vi er opptatt av å fortsette å utdanne flere ingeniører, men vi er også opptatt av å ha høy fart i norsk økonomi, slik at det er god etterspørsel også etter den yrkesgruppen. Det er altså denne regjeringen som innførte kompetansekrav til lærere, og vi har betydelig styrket etter- og videreutdanning, blant annet for å øke mattekunnskaper hos lærere.